I Norge har vi hatt kjæledyr i nesten 7000 år, og i dag har vi hele 2 millioner kjæledyr i Norge. Da riktig nok akvariefisk inkludert, men de kjæledyrene flest nordmenn har hjemme i husene sine hund og katt. Lenge trodde man at hunden stammer fra ulven, men nyere forskning viser at det ikke riktig. Hunden og ulven har en felles stamfar. Et ulvelignende dyr som merkelig nok ligner på, ja, en ulv. Siden den gang har hunden blitt menneskets beste venn. Til å begynne med avla vi fram hunder som kunne hjelpe oss til forskjellige ting. For eksempel bærehjelp, vakthund, gjeterhunder, jakthunder. Mange av hundene vi avler fram i dag, avler vi fram på grunn av utseende og størrelse.